Hva er forventningene dine til Birkebeineren? I dag er det å ha en fin tur over fjellet fra Skramstad til Kvarstad, fordi at jeg skal gå stafettbirken selvsagt for Parken Partner, så det blir morsomt. Hva er forventningene deres da? Åh, det er ikke så godt å si. Jeg tror vi bare må finne og få til et godt løp alle fire, så vi ser hva det holder til. Det ble seier i fjor, men jeg tror vi har det gode laget har vi til i år. Så klarer vi pallen, så er vi veldig fornøyd, men jeg tror vel at vi er litt lenger ned. Vi får se. Hvordan har du forberedt deg da? Jeg har forberedt meg godt. Trent litt, og så gleder jeg meg veldig til å komme i gang. Ja, lykke til! Takk!